Visste du at Redningsselskapet har to matroslærlinger, begge stasjonert på Eidesund Flyer her i Svolvær? Som lærling på Sund Flyer er du med på dykking, sleping, loskjøring, ambulanseturer, politi- og brannoppdrag, persontransport og mye mer. I tillegg har vi øvelse med skøyta, med vannskuteren, andre skøyter og med helikopter. Du får god kompetanse i maskin som på dekk, og med et mannskap på fire får man god oppfølging som lærling. Som lærling er det min jobb å låse opp og igjen skøyta morgen og kveld. Jeg perler olje og sjekker sjølvannsnivå daglig. Jeg fyller fersk vann og ser til at det ser bra ut ombord. Jeg er også med på det meste av vedlikehold på både dekk og i maskin. Jeg lager middag til de andre 7 dager i tørnet, og bistår i stor grad på alle oppdrag vi er ute på. Har du lyst til å være lærling ombord på redningsskøyta du også? Søk maritime fag.